Jeg var ikke eldre enn Kion da det skjedde. Den gangen jeg var leder av min løvegarde. Som ung løve ledet jeg garden, patrullerte støtt for meg selv. Jeg møtte en dag en løve, som var mystisk, ja, en sann rebell. Han sa han var klok, sterk og mektig, ønsket kongemakt kort fortalt. Med hjelp fra meg og mitt brøl, kunne han og jeg styre alt. Ble pirret av hans ideer, selv om den mektigste løven var meg. Men den slue løven var troløs, sult og sleipen var på vei. Slik fikk jeg arbleskår, da jeg i garten var. Han sa giften snart kunne fjernes, hvis jeg avlød uten et kny. Men jeg raste og fløy i flint, mitt brød fikk dem bort fort som fy. Jeg forventet å bli prist som en helt, som stoppet en falske kujon. Men Mufasa lo, kalte meg skar, etter det plana jeg min aksjon. Jeg ble for alltid skar, da jeg Oh.